Hei små sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. Jeg beklager så veldig at den videoen har kommet sent. Jungeleventyr har vært ute veldig lenge, men for det første, jeg har slitt veldig mye med den filen her, og når jeg endelig fikk ordnet det til en viss grad, så viste det seg at jeg hadde klart å slette en del av, for jeg måtte dele opp videoen i fem forskjellige deler, og det viste seg at jeg klarte da å slette en av de delene. Så da, jeg ble bare så irritert, så jeg bare begynte helt på nytt. Jeg tenkte bare regne ark og bare begynne på nytt. Jeg ble så utrolig sint på meg selv. Jeg hadde selv klart å slette den fra papirkurven, så det er sånn, flott. Og i tillegg så måtte jeg også vente på noe godkjenning fra EA. Så da kommer den videoen her litt grann sent. Men bedre sent enn aldri, tenker jeg da. Jeg kommer ikke til å snakke om hver enkelt ting. Jeg kommer til å vise alt sammen i speed. Jeg prøvde i første originalfila mi å vise sånn. Så fikk vi det her, og så fikk vi det her, og det gjorde at fila ble utrolig lang. Jeg måtte bare kutte det ut når jeg da skulle prøve på nytt igjen. Så derfor blir da alt etter det her i speed.
Så hva tenker jeg om pakka her? Vil jeg anbefale den? Ja, jeg vil absolutt anbefale den. Jeg koser meg utrolig mye med den pakka her. Det utrolig morsom gameplay. Og det mye fint også i kas og i byggemodus. Jeg har jo lagt ut en kasvideo på hva som har kommet tidligere, så jeg kan legge til link. Jeg vet ikke helt om det kommer der eller der, i hvert fall et av stedene. Jeg vil definitivt anbefale den pakka her. Det utrolig morsom pakke. Du kan være en arkeolog, du kan være en utforsker, du kan være en vanlig turist. Altså, det egentlig bare din kreativitet som setter en stopper her. Og i tillegg så synes jeg at den verdt veldig pengene sine, men det du må tenke over at det en gamepack. Det veldig mange som har sammenlignet den jungeleventyr med reisefeber fra The Sims 3. Og gjør du det, så kommer du dessverre til å bli skuffet, fordi reisefeber en mye større pakke. Jeg mener at det var en expansion pack. Som sagt, det en mye større pakke. Du kan tenke at det minner litt om reisefeber fra The Sims 3, men ikke sammenligne dem allikevel. Jeg håper du skjønner hva jeg mener med det. Hvis du klarer å tenke slik, så kommer du til å bli veldig glad i den pakka her. Så uansett, jeg legger til link til hvor du kan kjøpe jungeleventyr under den videoen her. Og så håper jeg at du legger igjen en tommel opp hvis du liker den videoen her. Og så ikke glem å subscribe meg. Da blir jeg utrolig glad. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så håper jeg virkelig at du kjøper jungeleventyr, og igjen beklager så mye for at den videoen her kom sent ut. Men da vil jeg få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!